skjønn. Og nå, så går vi rundt om en hel av buss. Så går vi rundt om en hel av buss. Fy igjen. Hvilken dag var det i dag? Onsdagsmorgen. Så går vi sammen, vi hopper rundt i tre, hopper rundt i tre, hopper rundt i tre. Så går vi sammen, vi hopper rundt i tre. Fy igjen. Onsdagsmorgen.